Jeg har et råd til alle som vil høre. For liker du ditt fjes og din figur? Ikke hør på Ludvigsen. Jo, sannheten skal frem. Da må du aldri lage deg grimaser og skjære ansikt. Tenk om vinden snur. Var dreier vinden nettopp da? For du grimasen resten av ditt liv. Om kulingen liten eller stiv. Ja, for eksempel, bare se på Knutsen. Og kan du ikke se han, bare hør. Ikke hør på Ludvigsen. Uff, tenk, slik kan det gå. For nettopp da han geipet til sin kompis, ble nordlig bris til liten storm fra sør. Han suget skinnet, laget nebb, og hverken kongens hester eller menn kan gjøre Knutsens ansikt pent igjen. Nå det sikkert noen få som tenker, men Knutsen ser jo ganske vanlig ut. Ikke hør på Ludvigsen! Det var det du som sa. Til de som lurer kan jeg nå fortelle. Han gjør det nå fordi han setter trut. Han skjærer ansikt alt han kan. Nå har han hele trynet sitt i spenn og venter på at vinden snur igjen.